Du fortalte i biografien din, som jeg for seg har her, da. Freddy Dos Santos, mitt liv som en ganske god fotballspiller. God lesning. Som du har skrevet sammen med Thomas Aune og Alexander Skau fra SK Fotball. Der forteller du storyen om når du spilte Molde og Røkke kom inn i garderoben etter Mallorca-kampen. Ja, det jeg liker med den storyen at du alltid blir så flau. Du, så, når jeg forteller den? Ja, når du forteller den. Ja, men det jo, jeg liker jo ikke, dette jo TV, og det kanskje barn som ser på, og det veldig stygge ord involvert, så det jo derfor. Ja, riktig. Hva var det som skjedde? Nei. Ja, altså vi hadde jo da klart å kvalifisere oss til Champions League da, slått jo Mallorca, som jo var et av Spanias beste lag, så det var jo, vi var jo veldig glade da, i garderoben, og så kommer Røkke inn da, og han jo på den tiden sammen med Celina Middelfart. Og han, han begynner å krabbe rundt på alle fire og kysse skoene til Andrea, og så tilbe alle spillerne, han tok helt av da. Og så til slutt så ender han med å hoppe opp på den massasjebenken som i midten, og så begynner han å holde en tale da. Og så stotter han fram, han klarer ikke å fullføre en setning, og det kommer litt hår. Og så kommer det den delen som jeg egentlig ikke har lyst til å si nå, men som jeg regner med at du kommer til å presse meg til å si. Det var litt rettig, så du kan bare si det. Ja, han strekker da også armene mot været, og så sier han at dette er bedre enn fitte. Ja. Og så... Men, og da jo Celina i rommet, er det ikke det? Ja, hun det. Og jeg hører liksom borte fra hjørnet, så sier hun, men Kjell Inge da? Ja, ja. Det var jo poeng. Jeg ganske overbevist om at han fikk ikke sammenlignet i hvert fall den kvelden. Nei, det...